Sånn, velkommen til nok en time i praktisk programmering. Så i dag så skal vi ikke repetere. Det hadde vært et alternativ. Hvis vi skulle repetert, så tror jeg det bare hadde vært om objektorientering. Men det tenker jeg at det kan få ligge til onsdag i alle fall. Eller kanskje til mandagen igjen, hvor vi tar en repetisjon av det. Siden dere holder på med oblig 4. Så i stedet for så kan vi lære noe annet nytt. Vi kan lære om date time, som er den modulen i Python som tar seg av dato- og tidsutregninger. Og så skal vi se på noe stort og stygt noe, som heter regulære uttrykk. Som dere så vidt så i praktisk, nei, i serverdrift, hvor jeg viser et eksempel på et regulært uttrykk for å matche IP-adresser. Så det skal vi bruke den første timen på. Jeg kommer til å ta det litt sånn løst og ledig. Og så bruker vi andre timen på å ta et eksempel som ligner på oppgave 4, hvor vi skal jobbe med postnummer. Så fra og med, i hvert fall onsdag neste uke, så kommer egentlig forelesningen til å bli sånn. Ta tak i et praktisk problem. Løse det. Og da er det kjekt hvis dere diskuterer litt med meg og sånn. Det er ikke alltid, sånn som i dag, så har jeg ikke lagd ferdig løsninger til den postnummeroppgaven. Men den ligner litt på ting vi gjør på oppgave 4, så kanskje vi finner ut sammen. Men gitt da at dere visste at dere skulle holde på med regulære uttrykk, dere hadde hørt om det, og at dere måtte ha det, eller at dere måtte jobbe med dato og tid. Hvordan ville dere gått frem? Jo, dere hadde helt sikkert gått til Google. Garantert. Det gjør vi jo alle sammen. Men nå skal vi gjøre et forsøk noen gang på å gå til dokumentasjonen til Python og se hvordan det går. Så først så går det an å gå på library reference. Og så søker vi etter date. Og da får vi faktisk date time. Så den skal jeg ta opp i en time, sånn fane. Og så skal jeg søke etter regulære uttrykk. Re-modulen. Så da har du i hvert fall lært det allerede. Regular expressions, den modulen heter bare re. Og datomodulen heter date time. Og så kan man jo gå inn og se på de her da. Og hvis man så blir det er jo veldig, veldig mye nedover, ikke sant? Så ofte så er det litt tungvint å bruke den her library reference som et startpunkt for bruk av det her. Vi må i alle fall få noen eksempler. Ofte så er eksemplene her ikke kjempegode, men den her gir oss for eksempel en viktig ting som det her. Den forteller oss hvordan klassen er bygd opp. At du har et tidsobjekt og et datoobjekt, og så har du et sammensatt date-time-objekt som rett og slett er en kombinasjon av dato og tid. Og det her er ganske vanlig oppdeling. Så datoen, det er år, måned, dag, og tid, det er nettopp som det dere tenker på. Timer, minutter og sekunder og mikrosekunder hvis man trenger det. Samme hvis man går på regulære uttrykk, så blir det også veldig mye tekst fort, og så kommer det veldig mye nyttig om regulære uttrykk, som vi kan se på etter hvert. Men det blir litt sånn tungt. Ok, kan Python, eller Python-dokumentasjonen hjelpe oss? Jo, dere har lært at dere kan stikke innom tutorial. Og så gjør vi samme øvelse, ser vi etter date. Tar vi opp den fanen nå. Og så går vi opp til toppen, og så søker vi etter regulære uttrykk, det anses som litt mer sånn spesielt, så det står ikke i en innføring. Men det er jo mer dokumentasjon her. Vi kunne selvfølgelig ha søkt her borte, men how-tos er gjerne en fin plass å se. Der har vi regular expressions how-to. Og her nedover så står det også mye sånn, men så kommer det litt sånn om å bruke det. Og det er litt ned du gjerne må scrolle for å komme i gang da. Så det var en liten øvelse i å se at vi finner litt dokumentasjon rundt omkring. Så tenkte jeg først jeg skulle si noe om tidsutregning da. Ja, det har dere ikke slitt med, men det er faktisk veldig vanskelig. Hvis du har et klokkeslett, og så har du et annet klokkeslett,
og så skal du regne ut hvor mye som er imellom, så er ikke det en sånn operasjon som er, ja, vi klarer det, ikke sant? Vi vet at hvis det er mer minutter i det du trekker fra, så må du korrigere med en time der, for du må låne fra den timen. Men det blir fort litt som mikmak. Og så går du inn på et nytt døgn, altså klokka har passert midnatt, og da får du tall som er mindre. Ja, det blir fort mye rot, og dator er jo enda verre. Dator er et sant helvete. For det første så har du skuddår. Det ødelegger alt. Og dere vet jo det, at det er skuddår hvert fjerde år. Altså de som er delt på 4, bortsett fra de som er delt på 400. Så kan du sette deg ned og lage kode som korrigerer for det her hele tiden. Good luck with that. Og så må du huske på at de her antallet dager i månedene eller så varierer mellom 30 og 31. Fint, hold styr på det. Og så må du da passe på når datoen er mindre og større enn hverandre. Og så det blir veldig, veldig, veldig vanskelig. Så det der skal dere aldri gjøre på egen hånd. Samme hvordan språk dere er borti, så finnes det en dato- og tidsmodul eller bibliotek som dere skal bruke. Det finnes tilsvarende i PHP, det finnes i Perl, det finnes i C-sharp, i Java, whatever. Men vi skal forholde oss til datetime. Så, ja. Det klassiske eksempelet som vi skal løse i dag, som faktisk er litt irriterende, det er hvor gammel en person er. Så la oss begynne med det. Skal vi se. Nei, jeg skal ta den som ligger her nede. From date, time, import, date. Så nå har vi tilgjengelig date. Så vi kan si, ok da, today, skal vi holde oss til engelsk, a date today, blir ikke sånn. Og så kan vi, bare for å skrive ut det, at sånn ser det ut. Så vi kan også gjøre sånn som det her. Print today. Legg merke til at det er en annen representasjon. Altså først så oppretter vi et datoobjekt hvor vi satte det til å være i dag. Og hvis vi bare skriver det, så får vi ut at det er et date-time-objekt med underklasse date, da, eller egen funksjon date, og med de inputtene der. Prøver du å printe det ut, så får du da en standardrepresentasjon. Den der kan dere overstyre, men alle sånne dato- og tidsobjekt, de kan alltid printes ut. Og hvis man vil stokke det om, så kan man bruke format, eller string format, til å gjøre det. Det er sånn som man må slå opp i dokumentasjonen, for da er det egne variabler som inneholder årstallet, en som inneholder måned, en som inneholder år. Og så kan vi begynne å plukke ut året. Vi kan plukke ut month, og vi kan plukke ut day. Så det her objektet vårt, det har såkalte, eller den instansen, har instansvariabler. Og de er de her du ender opp med å bruke når du skal finne ut hvor gammel noen er. Så la oss, men hvis du ikke visste det her da, hvordan skulle du ha funnet ut? Jo, da må du lese faktisk. Da må du gå tilbake til, hvis du bare ser på det eksempelet her, så gir det ikke så veldig mye. Det gir et eksempel på hvordan du kan skrive ut datoene på et annet format. Den kan vi jo ta etterpå hvis vi har lyst. Men ellers så er det ikke så mye her. Det er litt en bursdagsutregning, men den der gir bare dager. Nei, da er det rett og slett å sette seg ned og lese, og så lønner det seg faktisk å scrolle litt opp og se på hva er det vi jobber med. Time, delta, det skjønner du at det er differansen mellom to tidspunkt. Så det er ikke det vi skal akkurat nå. Vi jobber med date. Og så står det nedover her at jo, det har en konstruktør da, som er en funksjon, den har today, og så har vi forskjellige måter å konstruere fra timestamp.
Og så kan vi scrolle nedover, men her kommer de to som jeg hadde hentet ut. Instance attributes, som er read-only, det er år og måned og dag. Og that's it, og så har vi noen litt flere funksjoner på det her, nedover. Og det er klart, når dere blir kjent med det her, så er det naturlig å slå opp her. Og da er det den her funksjonen som er viktig for å kontrollere hvordan du skriver det ut. Og da er det rett og slett å lære seg hvordan de forskjellige kodene var, og da var det her et eksempel. Så de vanligste jeg bruker er de der tre der. Liten m og liten d og liten y, som bare gir meg måned, dag og år. Så, ja, ser du den store y-en, det gir deg hele året. Det er ingen som går, det her går vi ikke rundt og husker. Kanskje de tre første der da, men det er, slapp av, det her er såpass spesielt. Men sånn fungerer det da, hvis du skal formatere det annerledes. Så kanskje vi skal gjøre et eksempel med det. Vi hadde altså print today. Hvis du hadde lyst til å, hva skulle vi ha da? Skal vi jukse litt? Cut and paste. Det der gir deg det samme som du hadde. Ok, ta med doble da. Ja, bytte om rekkefølge og ja. Så hvis du skal gjenskape akkurat den du hadde, så må det bli stor y, måned og år. Sånn, ja. Så sånn kan du holde på. Og dette er bare å lese seg opp til. Nå skal jeg gjøre sånn. Så skal vi gå sånn igjen og import. Nei. From date time import. Sånn, og så sier vi igjen today, er lik date today, sånn. Og så skal vi ha birth date. Ja, og så husker vi rekkefølgen. Det var sikkert år først, hvis ikke så ville vi vel klage etter hvert. 7-17, kanskje. Sånn da. Det var konstruktøren, ikke sant? Jeg prøvde å kalle date-objektklassen med funksjonen date. Men den er jo selve konstruktøren, så du slipper det. Så hvis du nå har lyst til å age, så er det veldig fristende å trekke de her fra hverandre. Today minus birth date. Og da har du fått denne agen er nå en time delta, for dette er differansen mellom to stykk, og så en eller annen verdi her. Og det er så mange dager. Hvis man skal ha år da, så er det jo fristende å bare si og da får du 41 år, og noen timer, og noen minutter. Ja, det stemmer vel kanskje det. Men det her tar jo ikke hensyn til de her skuddårene og sånne ting. Så faktisk for å løse denne oppgaven her, så må vi skrive litt mer kode. Så da skal jeg gå i en editor og gjøre det skikkelig. For som sagt, denne delingen på 365, det gir deg bare et estimat. Og i tillegg så, ja, det er ikke så ille det estimatet her da. Ofte så vil det stemme. Og antall uker, der er vi jo heldige at det går an å bare dele ned. Nå ser vi at vi har ikke helt fått, skal vi se. Nå ser vi litt tydeligere at det er så og så mange dager og så videre. Men nei, hvordan skal vi gjøre det? Jo, vi må faktisk ta tak i de her årene og månedene og datoen. Så vi skal ta oss en tur
Ja. Ja, kanskje vi bare kan gjøre sånn nå. Hva har vi her fra sist da? Nei, ikke den. Ja, ok. Da får vi gå lange veien igjen da. Er vi så heldig at det ligger på recent places da? Nei. Da går vi hit. Den skulle vi egentlig ikke ha, men vi kan lage en ny en da. From date, time, import date, som vanlig. Og den skal vi lagre som py. Så den samme øvelsen som sist. Vi lager i dag, og så lager vi birth date. Ja, får holde meg til min da, så vi ikke skriver noe feil her. Så vet vi at et grovt estimat, det er året på hver enkelt. Så today year minus birth date year. Og det kan vi godt printe ut for den saks skyld. La oss bare starte der. For at den der time delta, problemet med den, som dere så i stedet, var at den ga oss bare dager. Og de fleste liker ikke å vite hvor mange dager det er, de fleste liker å vite hvor mange år det er. Så det her er jo en start. Så akkurat nå så stemte det. Men hvis han her, fyren her, la oss si at han endrer, si at han har bursdag i desember da, i stedet for, så gjør vi samme øvelse, så er han fortsatt 41. Fikk dere med dere den? At den koden vår, den tar seg ikke hensyn til om han har hatt bursdag enda eller ei. Så første du må sjekke, det er om han har hatt bursdag. Og da hvordan gjør du det da? Nei, det er også litt sånn kinkig da, for når du vil ha bursdag, da sammenligner du jo, da bryr du deg om årstallet, ikke sant? Da ser du bare på måned og dag. Enig? Og da kan man jo begynne. Du kan begynne sånn som det her, at du henter ut month, og du henter ut day, og så begynner du å sammenligne hver enkelt av dem. Men det er litt tungvint, for da må du først sjekke. Hvis du er i samme måned, da sammenligner du tallene. Hvis månedene er ulike, så sjekker du om månedene er større. Altså det blir på mange, veldig mange sjekker. Det som er vanlig å gjøre, det er å ja. Birth today, kanskje. Og da tar du birthday, replace. Og så bytter du ut året med dagens år. Da får du en dato som er dagens, i dagens år, og så, som gjør at du kan sjekke om det er før eller etter. Year er like today year. Så skal vi se. Jeg skal bare kommentere ut den der. Sånn, og så skal vi. Grunnen til at dette eksempelet er morsomt da, det er at noe så banalt som å regne ut hvor gammel noen er faktisk ikke lett selv om du har et datobibliotek. Og samtidig så får vi drilla litt forskjellige ting. Så birth date, som jeg da insistere på å skrive med R-en først. Og den som jeg kalte today.
Og da ser dere hva jeg har gjort. Jeg, først der er bursdagen, og så den samme dagen, men i år. Hvis du tar den der dagen der da, og sammenligner med i dag, så vet du at hvis den dagen er etter, da har han fylt i år, og hvis den er før, så har han ikke fylt i år. La oss se om vi klarer å bruke det her til noe fornuftig. Så hvis birth today, som altså er bursdagen hans i år, så kanskje today var litt birth this year, kanskje? Jeg vet ikke. Så hvis bursdagen hans this year er større enn i dag, da har han hatt bursdag. Enig? Og da kan vi si at det der stemmer. Hvis han ikke har hatt bursdag da, enda. Jo, da er differansen i år minus 1. Så kanskje vi egentlig skal gjøre sånn da. Age. Og så tar vi... Vi ser rett og slett og sjekker, har han hatt bursdag eller nei? Og det her vet jo dere, det er sånn standardting som dere alltid vet. Det er hvis du har hatt bursdag, så er det bare å trekke fra årstallet. Og hvis du ikke har hatt bursdag, så må du korrigere for 1. Du har ikke blitt 41 enda, eller... Ja, jeg har ikke blitt 41 enda. Eller det har jeg blitt da. Print. Age. Så nå er det håpet at siden han her personen har bursdag i desember, så han har ikke hatt bursdagen sin enda, så da skal han bare være 40. Så fikk jeg 41. Det var jo irriterende. Da må vi jo se hva vi har gjort gærent da. Da tipper jeg vi har snudd likheten feil vei. Men det vet man aldri. Skal vi se, hvis bursdagen er det virker noe veldig riktig da. Hvis den er større det her året, så burde det jo stemt. Hva er det jeg tenker feil nå da? Mens vi driver og tenker på det, så må vi bare sjekke om den der gir rart svar også. Så da har vi byttet om ulikheten altså. På et eller annet vis. Nei, altså, ok. Mm. Det er ingen som stopper meg, så jeg sitter og pludrer for meg selv og... Altså, hvis i dag er etter bursdagen din, da har du hatt bursdag. Greit. Hvis i dag er etter bursdagen din, da har du hatt bursdag. Ja, beklager den. Sånn går det. Det er fint å sjekke kodet da, så vet man om det gjør feil. Så hvis bursdagen din i år er før i dag, da har du hatt bursdag, så da tar du bare året i forskjell. Og hvis den ikke har vært enda, så trekker du fra 1. Så da stemte det. Da fikk vi det fantastisk. 41 for han... What? Ja, det gjorde jeg, ja. Ja, takk. Ja, så hender vi tilbake til desember. Og da får vi 40. Veldig bra. Ja, dette var litt strålende. Så mange feil vi klarer å gjøre på en gang. Så hvis man nå er litt sånn... Hvis man har lyst til å teste det her da, om det virkelig fungerer, så kunne man tatt en skuddårsdag og sjekke. Hvis man er veldig interessert. Og problemet med en skuddårsdag er hva? Jo, det er at hvis du har bursdag den 29. februar, og du er på den 28. februar, altså den dagen finnes ikke i det året du er i nødvendigvis, da kan du potensielt få et problem.
Jeg overlater det til dere å leke med det. Om det er et stort problem for dere, eller om dere blir fornøyd. Stort sett så går det helt fint. Hva andre ting kan vi gjøre da? Jo, vi kan gjøre samme type øvelser med tid. Så from date time import time time p. Da kan du sikkert hva tar den da? Skal vi se, 7 3 4 og now er lik. Skal vi se om den har en now-funksjon da? Det har de ofte. Ikke alltid da. Print some time. Burde egentlig vært, skal vi se. Hvis det der er klokka 7 om morgenen, så er det morning. Forresten. Ja, la oss se om det der funker da. Det er jo ikke sikkert. Time. Den har ikke now. Kanskje den har... vi skal prøve en ting til før jeg går og ser i manualen. Sånn at det er lov til å gjette litt. Det er ikke alltid man gjetter rett, men vi kan jo... Hva hvis vi sier siste gjetning, bare time da, uten noe som helst? Det må det passe. Ja, da ble det 0-0. Det var ikke helt det vi ville. Og da slår vi opp. Og da, jeg har lyst til å prøve en gjetning til da. Nei, det går ikke. Vi slår opp. Så da går vi på den her, helt øverst. På datetime, mener jeg. Så ser vi på time-objektet, og så scroller vi oss nedover og ser litt. Ja, ok, så den har sånne instance variables, sånn som sist. Den har replace, og bla bla bla. Ja. Den hadde ikke noe, så ikke som den hadde noen now-greier. Kanskje vi skal prøve å ta og bruke today på den da. Bare for moro skyld. Nå gir jeg snart opp. Jeg er ute etter tidspunktet akkurat her og nå. Så hvis noen ser det, så er det lov til å si fra. For den sto ikke... Ja, ok. Ja. Du kan bruke today, men da må du gjøre det med date-time-objekt. Den har ikke noe sånn tidspunkt som gir deg akkurat tida nå. Det hadde vært veldig praktisk. Hva hvis vi... Ja, ok. Jeg skal fortsette eksempelet uansett. Det går bra det. Så skal vi vise etterpå hvordan vi gjør det. 12 minutter over 12. La oss holde oss til 0 sekunder da. Den er ikke 12, den er 13.46. Ja, da kan vi trekke fra tid fra hverandre, ikke sant? Det er det vi skal frem til. Så vi kan ta... Hvis du bare skriver ut det, så får du time delta igjen. Men siden du tar en print der, så... Nei. Nå var det jo veldig... Ok. Greit. Jeg gir meg, ja. Skal jeg... Da må vi bruke datetime, da. Rett og slett. Og da... Der har vi now, og... Ja. Ok. Greit. Date, time, now.
morning. Ja. Da skal vi være litt, skal vi skrive ut hele greia da. 10:15. Kvart over 7. Det här blir väldigt kärlig. Now minus morning. Vi får se om vi fick ut något förnuftigt där då. Och så ska jag sluta. Promise. Minus 3 dagar. 6 timmar och 33 minuter. Är det riktigt? Nej. Men vi har inte kommit till 15 än, vi har kommit till 12. Och så prövar jag en gång till. Ja. Så för 6 timmar och 33 minuter och 33 sekunder sedan så stod ungarna mina upp. Tjo hej. Sånn kan vi hålla på och leka med dato och tid. Jag ska stoppa där. Ja. Där kan få läsa där upp på det dere trenger, men dere må vite att det finns. Och att det opererar med dato och tid. Och man kan slå det samman i ett date time objekt som innehåller bägge delar. Och ja. Ja, som ni ser så är det inte något jag brukar så himla ofta. Då hade jag kunnat det bättre. Ska vi ta en liten tur inom reguljära uttryck för pausen? Det ska vi. Import re, rätt och slett. Enkelt och grejt. Och då det är två måter att göra det här på. Så ska jag visa bägge två. Det ena är att upprätta mönstret du ska matcha på först och så bruka det. Så låt oss se att vi har lust till att hämta ut ja, årstal av en textsträng då. Ja, det var litt dumt å ta det så vanskelig, fordi at vi skulle ikke bruke så mye regulære uttrykk til å begynne med, men jo da, vi kan få til det. Vi kan gjøre sånn, 0 til 9, og så skal vi gjøre det litt sånn dumt for dere, for å bare gjøre det enkelt til å begynne med. 0 til 9, det er et årstall med 4 siffer. Eller det er et tall med 4 siffer, er det vi skal prøve å matche. Og så sier man ofte at M, det er resultatet av for eksempel et search. Og da sier du hva du skal søke i. Og da blir det vel sånn, hvis vi er heldige. Nei. Sånn da. Prøver sånn, ja. Jeg bruker den andre måten å gjøre det på, så skal vi se. I dag er 2015 året. Jeg bare ser om vi klarte å gjøre det der uten alt for mange feil. Ja, det gikk jo kjempebra. Og så får vi det vanlige, at det her er ikke en tekststreng du får som resultat, men du får et match-objekt. Og vi ser at hvor er det intervallet det matcher, og du ser hva det matcher. 2015. Yay! Så det funket jo. Hvis du har lyst til å... Ja. Vi gjør sånn da bare allikevel. M-group. Så får du ut det du søkte etter. Så det jeg har vist nå, det er bare bruken. Jeg skal forklare regulære uttrykk litt mer, men det er bare bruken. Så først så definerer du et mønster du søker etter, og jeg har sagt at det her, først så søker du etter tallet, et tall mellom 0 og 9, fulgt av et tall mellom 0 og 9, fulgt av et tall mellom 0 og 9, fulgt av et nytt tall mellom 0 og 9. Så da skjønner dere at de her klammeparentesene her betyr at du skal søke gjennom et intervall.
Så de, man leter altså etter fire tall, og det eneste med fire tall her, det er den der. Ofte så er man bare ute etter om man finner det eller ei. Hvis man er bare ute etter om man finner det eller ei, så kan man si if m, altså hvis det matcher, print year found, og kanskje hvilket år det er også, hvis man vil. Ellers så har vi vel ikke funnet noe år. No year found. Så må vi prøve å kjøre det en gang, bare for å sjekke at det funker. Year found, og så går vi opp i tekststrengen vår, og så fikk vi det året der. Nå er jeg klar over at det er et gyldig år da. Rent teknisk sett så var det noen som levde i 201, men for eksempel sin del. Dette er de to vanlige måtene å bruke det på. Det ene er å få ut det du søkte etter, eller å bare sjekke om det finnes eller ei. Så som sagt, er du ute etter bare om det finnes, så sjekker du bare på resultatet av søket ditt. Og den gir deg en non hvis den ikke fant noe som helst, og det regnes som falsk. Hvis du er ute etter å få tak i verdien, så bruker du group, som henter ut svaret ditt. Denne måten her da, hvor du først sier compile, og så etterpå search, den er nyttig hvis du skal bruke det samme mønstret flere ganger. La oss tenke at du skal ha en tekststreng her, og så skal du søke på nytt i en ny tekststreng, som er 2001. Ja, så kunne vi kalt de der M og M2 og så videre. Men hvis du bare skal søke én gang, så er det ikke noe vits å gjøre det separat. Så alternativet, bare sånn engangsbruk, da er mresearch. Og hvis vi er heldige nå, så klarer jeg å gjøre det riktig rekkefølge med en gang. Det er jo ikke alltid man gjør. Men at du tar søkestrengen og så mønstret etterpå. Skal vi da kommentere ut i det, bare for å sjekke at vi gjør rett. Prøver sånn først, gjør med likestegn, og så ser jeg neste. Hvis vi bytter om rekkefølgen da. Det der er litt kjedelig da, at jeg ikke klarer å gjøre det riktig. Sånn da. Jeg vil ta bort den der. Ja. Det var det jeg husker. Jeg må innrømme at jeg ikke husker hvilken rekkefølge det kommer når du bytter det om. Det er klart at den her på linje 3 og 4 er tydeligere da. For først så bruker du mønster, og du vet at du bare bruker det. På den andre så bruker du den du søker i. Hvis du gjør det samtidig, så kommer mønstret først, og så tekststrengen etterpå. Ja, de her to er like da. Linje 3 og 4 er ekvivalent med linje 8. Det er bare to forskjellige måter å bruke det på. Men resultatet blir det samme. Så noen gang hvis vi nå tar... kommenter ut i der. Hvis du tar 201 der, så skal du vel få at den ikke var funnet. Jo da, så det funker. Så her mener jeg at det er helt opp til dere. Det går akkurat for det samme hva dere gjør. Om dere bruker en kombinasjon og synes det er enklest å skrive compile først og så søk, eller om dere tar og gjør det i en go. Greit, jeg skal holde på litt til, ja. Vi skal holde oss til å søke etter år. 2015. I dag er 2015 året. I fjor var 2016 året.
Og nå ser du at i den strengen der så var det jo to årstall. Men får jeg ut begge to? Nei. Hvis jeg gjør sånn da, groups. Nei, for det er ingen grupper der. Nei. Så det betyr at søk, den finner den første. Så det neste, det heter da, dessverre, så heter ikke den search all, men den heter find all. Find all. Jeg vil se om vi er så heldige at den legger seg i group. Nope. Da gjør vi bare sånn. Så der har vi ut den vi var den vi vil ha. Og så hvis vi skal finne ut hvordan vi bruker den best mulig, så har den også noen egenskaper. Nå fikk vi ut en liste. Og det kan jo være fint det. Ja, nei, kanskje vi bare skal bruke den. Jeg er fornøyd med det. Og da husker vi at hvis vi vil ha noe imellom, så kan vi bruke join. Find all ga oss en liste, men det er ikke noe problem. Vi bare gjør sånn, så får vi det ut sånn som vi vil. Ja. Hvis du heller har lyst til å ha det der lagde en liste. Noen ganger så kan lista det bli veldig lang. Jeg skal gå tilbake hit, sånn som vi ser tydelig at det er en liste. Sånn. Liste. Hvis lista di er veldig lang, så er det av og til at du heller vil ha en iterator. En iterator har den egenskapen at den henter bare ut den første, og så henter den ut den neste hver gang du ber om det. For eksempel i en forløkke. Og hvis du da prøver å skrive det der rett ut, sånn som jeg gjorde nå, så får du beskjed om at dette er et iteratorobjekt. Det er fordi at den er ment å bruke en forløkke i stedet for. Gå for det samme for meg hva dere bruker, men find iter, da får du en iterator, og da vil det typisk vært, hvis vi gjør det på en litt håplig måte, så for year in m, print m, med parenteser rundt. Nei, print year selvfølgelig, unnskyld. Så find all gir deg en liste. Find iter gir deg en iterator. Jeg er veldig fornøyd hvis dere husker find all, men nå bare forteller jeg dere at det finnes noe som heter find iter, som gir en iterator som er mer effektivt hvis lista di er kjempelang. Er lista di kort, sånn som det var eksempel her med to, så er det ikke så nøye. Print gir. Åja, ok. Group. Der. Ja. Så hva hadde vi? Vi hadde search, som bare søkte gjennom en tekststreng og fant den første som matcha. Vi hadde find all, som fant alle. Vi hadde find iter, som finner alle som en iterator. Så hva er det vi mangler da? Jo, vi mangler en som kan bytte ut ting. Ikke sant? Hvis du har en stor tekst, og så skal du bytte fra, ja, hvis du skal holde oss til år da, skal du bytte fra gjeldende år til neste år. Det er ikke noe godt eksempel, for da kunne du ha brukt noe annet, men da har du replace, antar jeg. Skal vi se. Du har search. Skal vi se. Her har vi compile som vi har vært innom. Match, full match, split. Har vi ikke replacen her da? Nei. Ja.
Hva gjør de da? Google. Ja, vi gjør det. Jeg hadde ikke tenkt til å google. Jeg hadde tenkt til å være fornøyd. Ja, vi skal ta en liten, vi skal ikke gå dit uansett. Vekk med det. Jeg tror heller vi tar en liten pause på å se litt på de her, på mønsterne. Og de er veldig kraftige. Regulære uttrykk er, som dere så, litt sånn slitsomt. Hvis vi nå skulle ha matcha, gjort det der enklere, så kunne vi gjort sånn. Jeg skal ta, bytte tilbake til find, ta search, og være fornøyd med å finne den første. Ja. Bare for å holde eksempelet kort og enkelt. Vekk med alt det andre grapset. Så hva sier vi nå? Jo, vi sier at det fra 0 til 9, det skal være 4 ganger. De her krølleparentesene sier hvor mange ganger det skal være. Og hver gang så må vi sjekke at det funker. Og så må jeg huske å skrive group, hvis ikke så blir det så kjedelig output. Ok, men det funket i alle fall. Skal vi se. Jep. Så nå har vi gjort det litt mer kompakt. Hvis man har lyst til å kose seg mer med det her, så kan man bruke den, som sier at det er en digit, et tall. Så i stedet for å bruke en sånn gruppe som du lager selv, fra 0 til 9, så finnes det forhåndsdefinerte grupper. Og det finnes mange sånne grupper. De mest brukte er digit for å hente ut tall, og så har du vel S for white space, men her slår man da opp der hvor jeg nettopp lukket ned. Skal vi gå her? Nei, vi skal faktisk gå på tutorialen. Nei, how to, så var det. Digits. Nå skal dere se noe lurt som de gjør. Liten bokstav, det matcher det du er ute etter. Stor bokstav med det samme, matcher det motsatte. Og det er et mønster de har hele veien, så hvis du lærer deg det med små bokstaver, så vet du at det motsatte matcher. Og så står det her, for at vi skal lære hvilken klasse det tilsvarer. Så det var nettopp det jeg gjorde i stad, at fra 0 til 9, med klammeparenteser, det var den digiten der. Og så har vi S for white space, og så har du V, eller W for, ja, la oss tenke word da, men altså en kombinasjon av bokstaver og tall, og underscore. Så sånne har du mange av. Du kan lage dine egne helt fint. Hva hvis du ville at dette årstallet også skulle matche år 15? Ja, da kan du si fra 2 til 4. Minimum 2, maksimum 4. Ja, funker fint. Hvis ikke du vet hvor mange det er i det hele tatt, så kan du si stjerne. Men det er litt kjedelig, for at da skal vi se hva vi får som svar da. Det er litt spent på forresten. Ingenting, for da matcher den på 0 bokstaver, så det er litt kjedelig. Ta med pluss da. Da vil det matche på 15 allikevel. Det betyr 1 eller flere. Og så er spørsmålet, nå skal vi gå gjennom alle sammen, av alle mulige ting man kan gjøre med regulære uttrykk. Nei. Det jeg kommer til å gjøre, det er etter hvert gjennom kurset hvor vi trenger det, så kommer jeg til å bruke det. Men dere har på en måte lært det viktigste. Dere har lært gruppe, hvor du har klammer rundt. Dere har lært D, altså, som er for heltall, S for white space, og W for bokstaver og tall.
som dere kan bruke som enkle ting, og dere har lært hvordan dere skal gi hvor mange det er. Så det skal jeg bare gjenta før jeg gir meg. Så enten så bruker dere krølleparenteser for å angi nøyaktig hvor mange du skal ha. 4. Eller du angir et område fra 2 til 4, hvor mange tall du vil ha. Hvis ikke du vet det der i det hele tatt, så har du 3 valg. Stjerne gir deg fra 0 til mange. Så den vil matche veldig mange. Hvis du vil ha med 1, så tar du fra pluss til mange. Så bare for å vise at det der funker, så kan jeg ta årstallet 2, 3, sånn. Så matcher han alle sammen. Ja, og så har du spørsmålstegn som er 0 eller 1. Men nå har vi jo mange her, så det er ikke så farlig. Hvis du bare har det der, så er det selvfølgelig bare 1. Da får du den første. Så en måte å skrive det på, det vi gjorde i sted, det var, hvis jeg treffer noe, sånn, sånn. Det er 4. Og hvis vi kjører den der nå, så treffer vi jo. Men bare de 4 første. Vær litt obs på det her, at den leter til den finner noe som treffer, og så er den fornøyd. Så da får du bare ut de 4 sifferne, så er du veldig happy og tror at du har funnet årstallet 2454, mens det egentlig årstallet var noe helt annet. Det er derfor vi ofte bruker pluss, for da vil den søke så langt den kommer. Regulære uttrykk, det er en sånn kjempestor ting, hvor du kan gjøre masse avansert. Men vi skal bruke det etter behov gjennom resten av kurset. Rett og slett. Jeg anbefaler at dere leser denne how-to-en. Det er en god start. Bla litt gjennom den. Jeg skal faktisk stoppe nå, så tar vi det faktisk ved behov. Det blir så mye å ta mer nå. Så nå tar vi en pause.